Давайте отдохнем. Ну, фалит. Бедерлис. Окей, фокенс. Ну, по... Ну, то и дела, я как-то. Les gens m'ignorent, pourtant. Tu sais, j'ai vu qu'il y a une marée qui pleurait, non? Det er så typisk. Så det var oppholds. Nå så det regn. Og det gir seg av. Men det er veldig klipet. Herregud. Selvfølgelig. Det er aldri vært med som har skjedd. Ja. Husk folkens, det her er jo ikke en reoppladet film. Jeg har jo vært her mange ganger nå, men shit happens, det er det de sier. Nå får jeg noe prøve. Hvis jeg... Det er en skrønt her, som de sier, før snøen kommer. Om det er noe skummelt. Det var meg. Oi. Smålt her, vet du ikke noe. Det regner på bladene. Vi skal ha noen av lyset her, da. Kanskje jeg skulle sitte og... ...litt luft. Herregud. Snutt her, da, vet du. Hva må se om? Vind. Hold det sånn, kanskje, da. Slik her, da. Vart. Hva er det da her? Nå til måte, hva er det blomstreien her?
Oh shit. Это головной стул. Вот мой собак. Так, если вали лансин, во. Блин, милом, милом, сэва. Пуля тебе. Сама, во. Сидима. Сильно, чем ашта. Давай, мы сможем да. Ну, тот будет на день ошибиться. А по винтайке же хамера ком. А я люблю, да? Как я люблю жить. Мы сможем да, станете, да? Ah, see, got it. You're so in tight, you hear your horrors. Let's get him now. No, but it's slow. Also, I'm just gonna go for later, I don't. Det är ett marbor, fan här. Det är skojar med fan. Mamma, oj, jag är bort. Her nå på noen tabuter da. Ta bort det då. Bort. Okej. Där. Till du då. Og skal være bort. Men nå blir det sikker. Det her er sånn luft. У нас но самый говорят ты вар на повреждение соп а мы съем папира за что будет да стоим по сона
Som nå. Nå tar jeg skjønne noen ting da, er det løy? Tror du om standtagen er der? Vi var i sommer. Men nå bare prøver å gå tilbake igjen da. Se om jeg kommer tilbake igjen. Dyrippe. Kjenner som er inn bort. Det er tydd, ja. Det ser ut som å bli stengt av. Det har blitt stengt av. Se om jeg kjenner ut mot her da. Den har stengt av, oi. Vi vil være nå. Nå ser jeg ikke. Den kan hende, altså. Den har stengt av. Vi vil være nå. Se om jeg kommer. For jeg husker her. Så jeg må samle opp her da. Den er hit. Ja. Her er den bua. Hvorfor gjør det verden har han gjort det? Ja. Da var jo det lille bua har vært den da. Ja, jeg får bare se her har det vært før, men nå vet jeg at det ikke er stengt av som man trodde det var i sted. Ja. Sånn er nå det. Jeg har spyttet ut bussen. Lurer på hvorfor den har stengt av. Det var litt rart. Ja, det er så. Jeg kommer bare å flytte den av her, kom så. Jeg brinte noe papir i der. La jo steine på. Det var rart. Hvorfor må jeg skubbe? Det var rart å si. Ut, jeg kommer nå litt
Бухтелер. Само большого. Варьешь. Шелкей фукенс. Фаря нога и трика. Фаря на прева. Лег видео. Софта смакан. Вот лите регна, но... Sånn var det vær. Så får han nå bare slå av. Ha det bra. Jeg må prøve å se om jeg får en plass. Jeg er ikke redd at det er noe. Sånn skal det gå ut av noe skjer. Jeg må bare sånn. Ser om jeg får fyr på det på midten nå. Sånn må brinne sånn. Den må ringe så litt mer enn jeg ser mot. Åja, ringe så før jeg. Her er det ringe på noen ting. Heldigvis. Her er den borte. Se om jeg får fyr på den nå. Nei, jeg kan brinne opp noe ting. Papir. For å si om jeg får åpne ut igjen. Det slukner da. Her.
iron hook. So, now I'm coming out of stone. Nu må helt bort, så jeg får bare holde på. Ups. Ja, det er kjøpt nå. Sånn. Brenner opp noen ting her. Brenner meg her på fingrene.